tenke seg til at Tromsø ikke har en eneste idrettsplass? Ja, sånn var det her i byen tidlig på 1900-tallet. Men i 1914 var planen å bygge Tromsøs første idrettsplass på myra mellom Elverøy og Prestvannet. Prosjektet møtte mye motstand. Det ville koste kommunen enormt å opparbeide den fuktige myra. Uansett hvor mye penger man brukte på grøfting og grus, så var det og ville det forbli ei myr. Dermed sto prosjektet stille. Men i 1920 fikk Tromsø kommune, i gave fra familien Ågård, hele området hvor Tromsø kommunale idrettsplass ble anlagt. Dette ble byens fotballbane helt frem til 1987. Men det var først etter 2. verdenskrig at idrettsplassen fikk navnet Valhall. Tromsø kommunale idrettsplass var som en ny verden for byens fotballspillere. Endelig en oppmerket bane med jevnt underlag og skikkelige målstenger. Søndag 29. august i 1920, klokka 17.00, spilte Turnforeningens A-lag mot Skarps B-lag for første gang på den nye banen. Var du voksen, måtte du betale 75 øre. Var du unge, kostet det 25. De 300 tilskuerne fikk oppleve en hard batalje, som endte med en knepen 4-3-seier til Turnforeningens fotballag.